Hallo igjen! Det var meg igjen. Jeg tenkte å sende en ny hilsen til dere, for i dag har jeg skrevet et blogginnlegg igjen. Og det handler faktisk om maskuline og feminine energier. Jeg vet jo ikke hva dere syns om denne feminismen og likestilling og alt mulig. Jeg er absolutt for, men dere som har fulgt meg en stund vet jo det at jeg er opptatt av selve individets evne til å ta riktige valg og til å kjempe for seg selv, og det har ingenting med kjønn å gjøre. Så jeg er jo litt imot alt som har med kvotering og denne type ting å gjøre, og det vet dere. Men maskuline og feminine energier, det er spennende. Nå vet jeg at det er mange mannfolk som mener at de er på en måte ikke vingeklippet akkurat, men amputert. Fordi at de mener at feminismen er gått for langt, og vi kvinner har blitt så tøffe og tar over, at de får ikke lov å være mann lenger. Men det synes jeg bare er totalt bullshit, for det handler jo ikke om hva de er og hva de ikke er. Det handler om hva de ønsker å være, og hvilken type egenskaper de ønsker å formidle ut av det, ikke sant? Når det er sagt, så merker jeg jo det litt selv, fordi at når jeg er med menn som da jeg er veldig sånn type tøffelhelt, og ikke tar den rollen fullt ut som en mann. Da merker jeg at jeg bruker en del av mine maskuline egenskaper, for tro det eller ei! Jeg har mange av de. Jeg har mange maskuline egenskaper, som jeg også har brukt store deler av livet mitt. Jeg har jo da vært en kriger hele tiden, og stått foran på barrierene der, og så brukt den type egenskapene der. Nå den siste tid så har jeg da begynt å bruke mine mer feminine egenskaper, min feminine kraft, og jeg må jo si det at jeg liker den nye Trude mye, mye bedre enn hun krigertruden som jeg har vært hele tiden. Det må jeg få lov å si. Men det handler jo også om hvem jeg er i møte med. For som sagt er det en veldig tøffel heltemøte, altså det er jeg som går ut og skifter dekkene på bil og mokker tak og gjør alle de tingene der, og bruker de maskuline egenskapene mine også i den relasjonen jeg har til det mennesket der. Hvis jeg møter da en mann som er trygg på seg selv og sin egen maskulinitet, så får det meg til å blomstre opp som en kvinne, ikke sant? Da kommer jo den feminine kraften frem i all sin blomstringskraft, og den synes jeg faktisk er veldig, veldig kjekk å kjenne på. 2018 er faktisk det året jeg har følt meg mest feminin ever. Og det handler vel kanskje, jeg har tatt meg et års time for å gå litt inn i meg selv, fra sommeren 2017 til sommeren 2018. Da har jeg vært veldig isolert, og ikke vært lite ute, og vært lite i kontakt med folk, holdt på med mitt, og hatt en slags selvransakelse, og vært veldig i kontakt med energien og universet, for de som tror på det. Det har jeg. Og da har jeg også funnet min egen stamme og grunnstammen, hun som jeg egentlig skal og bør være. Så hun krigertruden er faktisk på vei bort, og det er jeg faktisk veldig glad for. Så derfor, den du ønsker å være, det handler jo om å dyrke den frem da. Og så handler det om å være litt bevisst på hvem du er i møte med mennesker, hvilken egenskaper de spiller på i deg, ikke sant? Og da kan du også styre deg. Hvis du er med en mann som får deg til å være veldig, veldig mandig eller kanskje usikker, så vær bevisst på det, så kan du jobbe med dette her, ikke sant? Fordi at vi er ganske komplekse, alle vi menneskene her. Det gjelder bare å finne ut hvilken type strenger du spiller på. Og selvfølgelig, livsfasene du er i også har jo veldig mye å si i forhold til hvem du er. Vel, det var det jeg skrev om i dag. Gud, jeg er så vis! Og jeg bruker veldig mye av denne her fantastiske visdommen også i bøkene mine. Og i denne boken jeg holder på med nå, Lotte Marie Goes Down Under, så får hun virkelig bryne seg på sine feminine krefter. Jeg gleder meg til den kommer ut, og forhåpentligvis kommer den ut før jul. Alright, det var det jeg skulle snakke om i dag, så derfor ønsker jeg dere alle en riktig fin aften, og spre kjærlighet og glede, for det er sånn verden blir bedre sted å være for oss alle. Ok, ha det bra, hei!